Da vil jeg først takke for muligheten til at vi kan få presentere vårt tema for arbeidspakken vår, som mat og måltider I barnehagen, og hva vi ønsker å fokusere på. Og når jeg sier vi da, så det Eli Kristin Odland og Tormod Bjørkskjær I tillegg til meg, og så vil vi også få en stipendiat tilknyttet dette forskningsprosjektet. Og vi alle ansatt på Høgskolen på Vestlandet, Bergen. Og de fleste barn I Norge, de går I barnehagen, og barn spiser 3 måltider I barnehagen hver dag, og 5 dager I uken. Og måltiden I barnehagen, de utgjør derfor en stor del av barns kosthold. Og I barnehagen så får barna det samme måltidet, mattilbudet, uavhengig av hvilken ballast de har med seg hjemmefra. Sånn at barnehagene kan derfor bidra til utjevning av sosial ulikhet I helse. Og alle barn får den samme muligheten til et godt mat- og måltidstilbud I tråd med nasjonale retningslinjer for mat og måltid I barnehagen. Men dette forutsetter at barnehagene har det mat- og måltidstilbudet som anbefalt. Det har den siste tiden vært flere avisoppslag med omtale av mattilbudet I barnehagene. Og fokuset har vært på manglende servering av grønnsaker og på den store forskjellen I mattilbudet blant ulike barnehager. Og disse avisoppslagene de baserer seg på en nylig rapport om barnehagemat fra Forbrukerrådet og Kost- og Ernæringsforbundet. Og den ble utgitt nå I sommer, for bare for et par måneder siden. Og jeg vil I den videre presentasjonen fokusere på grønnsaker som en faktor for et helsevennlig kosthold og mattilbud. Og rapporteringen om, så denne rapporten fant om et lavt grønnsakstilbud I barnehagen I Norge, ikke noe nytt. Helsedirektoratet gjennomførte undersøkelser blant styrer og pedagogiske ledere I norske barnehager I 2005 og 2011. Og undersøkelsen I 2011 viste at mat og måltider I landets barnehager hovedsakelig var innenfor myndighetenes anbefalinger. Og det var en forbedring på de områdene som ble påpekt som utfordringer I 2005. Men den utfordringen som pekte seg ut som den største I 2011, det var det også å øke forbruket og tilbudet av grønnsaker. Det samme som de sier I den rapporten fra 2018. Og det lave tilbudet av grønnsaker I barnehagene, det I tråd med kostholdsundersøkelser, både blant barn og blant befolkningen generelt, som viser at vi spiser for lite grønnsaker. Og dette ikke enestående for Norge, men I denne presentasjonen så fokuserer jeg på norske forhold. Og for å kunne ta grep om utfordringer med mat og måltider I barnehagen, så må man se på hvorfor det blir så det blir. Hva mulige årsaker til at noen barnehager lykkes med å servere et måltid I tråd med de nasjonale retningslinjene, mens andre barnehager ikke lykkes med dette? Og selv om maten ser sunn ut når den ligger på tallerken, så den ikke sunn før den har kommet ned I magen. Og da reiser neste spørsmål seg. Hva mulige årsaker til at barn I noen barnehager spiser mer av det som blir servert enn barn I andre barnehager? Sånn at disse årsakene finnes altså både på systemnivå og på individnivå. Skal vi se. Og jeg vil trekke frem noen resultater på dette. Og her fra et case-studie som I to barnehager som forskningsgruppen vår har gjennomført. Og det om fysiske faktorers betydning for mat- og måltidstilbud I barnehagen. Men siden dette et kvalitativt case-studie, så kan vi ikke generalisere resultatene. Men vi kan likevel få en innsikt I de dypere mekanismene for hva som påvirker mattilbudet I barnehagen. Og resultatene de viser at den ene barnehagen, det som kalt for barnehage A med blått her, hadde et mye mer rikholdig utvalg av matvarer under smørelunchen enn den andre barnehagen, barnehage B. Og maten var I mye større grad lagt på fat. Og det mer delikat tillaget. Og I barnehage A så var det rutiner på at morgenvakten forberedte lunsjen som å legge pålegg på fat og sette I kjøleskap, og de ansatte spiste samme mat som barna. Og de ansatte hadde også en felles oppfatning om at måltidet skulle være hyggelig, og at maten skulle se delikat ut.
I barnehage B så ble lunsjen forberedt sånn 15-20 minutter før måltidet startet, og det var hektisk. Og de innsatte satt ved bordet, nei, de ansatte. De ansatte satt ved bordet under måltidet, men de spiste sin egen matpakke hvis de spiste. Og årsaken da til de ulike mattilbudet I de to barnehagene så altså ut til å være måten barnehagen hadde organisert arbeidet med forberedelsene av måltidet på, og om de ansatte spiste samme mat som barna. Et kvantitativt studie som nylig publisert har sett på sammenhengen mellom forskjellige miljøfaktorer og tilbud og inntak av grønnsaker I norske barnehager. Og de fant at økonomi var den viktigste faktoren. Og det var flere økonomiske faktorer som spilte en rolle, sånn som prisen på matpengene som foreldrene betalte, og matansvarliges frihet til å disponere matbudsjettet etter eget ønske. Disse faktorene kunne altså ses I sammenheng med et økt grønnsakstilbud I barnehagen, og med et økt grønnsaksinntak blant barna. Og videre så kunne nedskrevne retningslinjer for måltiden I barnehagen også ses I sammenheng med økt grønnsaksinntak blant barna. Men I motsetning til flere andre studier så fant de ingen sammenheng mellom fysiske eller sosiokulturelle faktorer og mattilbud eller matinntak. Forfatterne diskuterte at det kanskje kan skyldes at de har målt disse faktorene på andre måter enn andre studier. De har blant annet ikke undersøkt tilgjengeligheten av grønnsaker I barnehagen, som en fysisk faktor. Barns grønnsaksinntak også sett I sammenheng med påvirkning fra hjemmet. Og her har forfatterne sett på det totale grønnsaksinntaket både I barnehagen og hjemme. Og de fant flere faktorer som kunne ses I sammenheng med et lavt grønnsaksinntak. Sånn, det var oppmuntring, for eksempel det å rose barnet når det spiste grønnsaker, belønning når barnet spiste grønnsaker, eller negativ holdning, sånn som for eksempel at foreldrene ikke syntes at barns grønnsaksinntak var viktig. Og det var da altså faktorer som reduserte et lavt grønnsaksinntak. Faktorer som hang sammen med et høyt grønnsaksinntak var at foreldrene var rollemodeller, for eksempel at de spiste grønnsaker selv. At barna fikk være involvert, for eksempel velge grønnsaker til måltidet, og til dels også at familien hadde regler om grønnsaksinntak. Av fysiske faktorer så hadde et høyt grønnsaksinntak sammenheng med tilgjengeligheten, for eksempel hva som var satt frem på bordet. Mens et lavt grønnsaksinntak hadde sammenheng med ulike barrierer, som for eksempel at foreldrene syntes det var vanskelig eller tidkrevende å bruke grønnsaker I matlagingen. Og nå har jeg nevnt forskjellige faktorer I barnehagen eller hjemme som kan påvirke barns grønnsaksinntak. Men egenskapen hos barnet selv kan også være avgjørende for grønnsaksinntaket, uavhengig av mattilbudet. Et eksempel på dette matneofobi, altså aversjon mot å spise ukjent mat. Og dette vist å ha negativ innvirkning på grønnsaksinntaket blant barn. Den rapporten som jeg henviste til tidligere fra Forbrukerrådet og Kost- og Ernæringsrådet, der det nevnt flere suksessfaktorer for et godt barnehagemåltid. Og disse faktorene de involverer både kommunepolitikere, de ansatte I barnehagen og dialog med foreldrene. De peker på en faktor som går igjen blant barnehager som lykkes med et godt mat- og måltidstilbud. Og det forankring I toppen. Det kan være ledelsen I den enkelte barnehage, I kommunen eller I barnehagekjeden. Og når forankringen I ledelsen på plass, så prioriteres kompetanseheving hos de ansatte, kjøkkenfasiliteter og penger til råvarer. Og når ledelsen engasjert, det lettere å oppnå de andre suksessfaktorene som nevnes her. Også kunnskap hos ansatte, bruk av måltidet som en læringsarena, god plan for måltidet og god dialog med foreldre. Motsatt så peker rapporten på barrierer for et godt barnehagemåltid. Og det kan være da manglende engasjement hos ledelsen, manglende kjøkkenfasiliteter, måltidet som fôringsarena og ikke en læringsarena, og manglende kunnskap og ferdigheter blant ansatte og dårlig dialog med foreldre. I handlingsplanen for bedre kosthold så trekkes bærekraftig kosthold frem som et av områdene det skal fokuseres på. Og det altså ikke bare de helsefremmende aspektene ved mat og måltid som viktig, men også bærekraftige aspekter.
Og handlingsplanen poengterer at helsedirektoratets kosthold med kostråd med mye plantebasert mat, mer fisk, mindre kjøtt, også samsvarer med et bærekraftig kosthold. Og det derfor gledelig at det nye forslaget til retningslinje for mat og måltid i barnehagen også inneholder et punkt om bærekraftighet. Mens det finnes flere publiserte studier som er undersøkt de helsefremmende eller de bærekraftige aspektene av mat og måltid i barnehagen, så er det mye færre studier som der både de helsefremmende og bærekraftige aspektene er undersøkt. Og det er noe som vi ønsker å gå mer inn i. Figuren til venstre her er da noe som Elin har vist tidligere, som er da en modell for hele BARNkunne-prosjektet, og der forskergruppen innen mat og måltider utgjør en av de mange arbeidspakkene i BARNkunne, og de som da skal frembringe ny kunnskap på barnehagefeltet. Og vårt arbeid det skal fokusere på bærekraftige og helsefremmende praksiser knyttet til mat og måltider i barnehage, med særlig fokus på grønnsaker. Og som jeg har pekt på, så kan barnets matinntak påvirkes på flere nivåer. Der er vist eksempler på mattilbudet, økonomiske og fysiske faktorer, de ansatte, foreldrene. Og disse faktorene de vil også kunne påvirkes av faktorer på høyere nivå, der politisk forankring i barnehageledelsen eller på kommunalt nivå blir trukket frem i presentasjonen min. Og alle disse påvirkningsfaktorene henger sammen med hverandre. Og vi vet en del, og på nettet finner man stadig flere eksempler på barnehager som har lykkes. Men det er fremdeles kunnskapshull. Og arbeidspakken skal gå mer i dybden på de ulike påvirkningsfaktorene for barns matinntak og barnehagens mattilbud. Og vi vil finne svar på spørsmål om hva de helsefremmende og bærekraftige aspektene ved barnehagemåltid er, og hvorfor det er slik. Og hvordan er dette forankret i ledelsen? Hvilke matvalg gjør barn, og hvorfor gjør de disse matvalgene? Og når vi vet mer om hva og hvorfor, så kan man sammen med barnehagen, barna, foreldre eller andre undersøke hvordan man kan få et bedre mattilbud i barnehagen og bedre barns kosthold. Takk.